Men jeg vil alltid gjøre noe vidt her. Jeg vet ikke hvordan jeg skal hjelpe at hjemme som ånden foreldre har, eller som er deg. Jeg er bare på baden, så jeg kan ikke gjøre sånn jeg. Men jeg vil få en halde en tale om hvordan det er, og hvordan jeg føler meg om det. Jeg føler meg så ytland at jeg ikke kan gjøre noe. Jeg vil så gjerne hjelpe. Jeg tror ikke mer at bare boje og boje. Hvis vi bare boje, så får ånden til å hente. Hugsat her om tors ein av dem bøtnum som ikke heva, ikke at eta, unga stene sova og ungen forelder. Hugsat her hos det hei vere. Jeg tror ikke bare to som hetta. Jeg vil ein som hjelpa, men jeg kan bare ikke. Så hvis tid som kunne hjelpa, kunne tid ikke så lova meg å prøve å hjelpa teimum. Hvor skulle vi drepa? Er det stort litt eller hvert? Så det var så nek annet å gjøre, som å spille fotball, filmleik eller arbeid, og så nek mer. Hvor kunne du ikke bare gjøre det her? Om du bare skulle drepe, så kunne du det minste ha en grunn til det. Drepe, blå, bomber og busser, jeg får ikke ur høttene. Jeg husker faktisk om hvor jeg skriver dette. Det er ikke gjøre noe å vite, men jeg vil ikke bare gjøre opp såleis. Anker du, så vil jeg bare skråle, hallo, høyre deg med, jeg tror mye mer. Jeg vil huske om hva man kan gjøre for å hjelpe. Men det er faktisk at de som dreper skulle stekke, så vidt jeg skulle rute opp etter timen. Hette var alt som jeg skulle si for Jesus.